blir det mye lettere å ta det etterpå. Det er dette som skjer knyttet til innberetning av lønn per år. Og hvis det skal være litt høytidlig og pompøs, så er faktisk det som skjer her et viktig fundament ved hele vårt velferdssamfunn. Nemlig det at den lønna som selskapet har bokført, og som de har fått fradrag for skattemessig og alt sånn, og innberettet, den stemmer overens med det som er blitt innberettet. Altså at hovedbok, bokført, stemmer overens med det som er blitt innberettet. Nei, nå skal jeg bare vise, det glemte vi var godt du spurte om. Utgangspunktet her er fjordatacase, side 40-41. Men bare slik at dere fikk e-post om å ta det med, gjorde ikke det? Ja. Men, eller melding, det var e-post, tror jeg. Men her kan dere gå tilbake til, for jeg tror det, på en måte, dere trenger ikke ha det, det illustrerer likevel godt. Det som skjer nå da, det er at enten system eller selskap, innen, jeg tror det utgangen av januar som er ny frist nå, så skal de innberette alle lønnsuttrekkoppgavene på alle sine ansatte. Og da innberetter de lønn, og de innberetter andre fordeler, og de innberetter også hvor mye skattetrekk selskapet betalt inn på vegne av den ansatte. Og så summeres summen av alle lønnsuttrekkoppgaver, presenteres i en sånn summark. Det ser annerledes ut enn akkurat det jeg har her nå. Da. Det ser litt annerledes ut i dag, men prinsippet er at du der har en sum som viser alt du har innberettet av lønn og andre fordeler, for eksempel kilometergodtgjørelse, for eksempel diettgodtgjørelse og sånne ting. Summen av alt du har innberettet, og det står vanligvis også skal stå antall ansatte her, antall lønns- og trekkoppgaver skulle ha stått her, men det ordnet seg. Og så står det også lønn, summen av alt som arbeidsgiveravgiftspliktig av det som er innberettet. Og så står det også sum, skattetrekk. Og hvis vi går tilbake på den oppstillingen som vi hadde knyttet til skattetrekket på en eller annen side i fjordatacase, så stemmer dette overens med 715.000. Så var trukket. Og det er jo viktig for deg også, at på en måte at det du har betalt inn i skattetrekk, det får du også fradrag for når du skal beregne skatt, sant? Så hvis du har betalt for litt skattetrekk, så får du restskatt og sånn. Men det er viktig at det som selskapet, din arbeidsgiver, har trukket, stemmer overens med det som de har sagt at du har blitt trukket for og betalt inn i skatt. Så dette er på en måte summen av det som er innberettet, summen av alle lønns- og trekkoppgavene. På den, og dette kalles, i gamle dager så kalte det for følgeskiv A, men det heter ikke det lenger da, men det, vi har et tilsvarende skjema. Men det skjemaet som vi viser her, selve kontrolloppstillingen, den er nøyaktig lik sånn som den er i dag. Oi, det gikk noe bra. Da gikk det ikke så bra lenger. Jo, nesten. Jo, der går det. Dette er sånn, den ser ut akkurat likadan i dag også. Og det vi starter med der, det er alt som er bokført. Bokførte tall, samlede og registrerte ytelser i selskapet. Men så sa vi tidligere at det er forskjell på det som er bokført og det som skal innberettes, for det som innberettes, det er kontantprinsippet, det du har fått utbetalt i lønn. For eksempel, og så korrigerer du for sånne ting her. For eksempel da, så var det også bokført overtid på 50 000, men den overtiden ble utbetalt neste år, og da er ikke den innberetningspliktig for neste år. Så derfor trekker vi fra den overtiden, og så innberetningspliktig i år er null, for den kommer jo inn neste år da. Når det gjelder feriepengene, så er det bokført 225 000. Der hadde vi feriepenger fra året før. Det står i forutsettet at det var 200 000 som var avsatt i feriepenger året før, men som ble utbetalt i år. Og så må vi trekke fram feriepengene som vi ikke har utbetalt enda, utgangen av året, og så får vi. Slik at det her er en periodisering av bokført pluss minus utbetalt, men bokført i en annen periode. Og så kommer vi da frem til M2258 her. Sum, vi har også plusset på bilgodtgjørelse og diett her. Og så har vi også her tatt med det som arbeidsgiveravgiftspliktig. Og så ser vi at vi kjenner igjen de tallene her med det som står på den siden foran. Og så signerer revisor her at dette her er korrekt. Altså, i sum, bokført er like innberettet. Bokført er like innberettet. Hvis ikke så rakner jo hele systemet vårt, for da kan folk drive og ta seg ut lønn, uten at noen vet om det, og da
blir ikke trukket skatt. Så det her en viktig avstemning for, for at man skal trekke inn, trekke, altså innbetale, innberette korrekt, og dermed få korrekt skatt fra enkeltpersoner. Så sånn fungerer det. Det er litt lettere å skjønne når vi da går tilbake på der vi var, for å si det sånn. For vi skal se litt nærmere på en del ting. Fortsatt. Vi skal også gå litt innom den der noe innberetnings... skrive fra Skattedirektoratet. Altså, hvis vi går tilbake til en enkel plan for et enkelt selskap, da, en enkel revisjonsplan, så var jo siste punktet der. Kontroller innberetning av lønn og andre ytelser, og kontrolloppstilling over registrerte. Kontroller dem to mot hverandre. Det siste, det var det vi akkurat så på nå. Sjekk at det stemmer. Og så skriver jeg her nå en fotnote. Revisjonshandlinger, som du spesielt knyttet til når det gjelder oppstilling, kontrolloppstillinger, så altså, det ligger en plikt i å signere her, og da bør du også, i forbindelse med det, sjekke følgende. Altså, du bør for det første avstemme kontrolloppstillingen mot bokført beløp, da. Og det er ofte at det er en vei å gå det også, når det ikke stemmer, og det har gjort mye. For at dette må stemme på krona. Så det første er på en måte at dem, altså side 40 og 41, stemmer. Følg opp avvik til de to stemmer hverandre. Det er ikke noe bunn, altså du må bare komme dit. Så står det, for å innberette ytelser utover lønn, foretter et utvalg på grunnlag av hovedbok for aktuelle konti og kontroller for gyldighet, og at ytelser dokumenteres slik det som relevante regler og bestemmelser krever. Reiseregninger, kilometergodtgjørelse og telefon, er det dokumentert på en tilfredsstillende måte. Jeg brukte ofte når jeg var revisor, så laget enten et skjema selv, eller så tok jeg kopi av statens skjema. Og så sier jeg, bare fyll ut her du, fyll ut det skjemaet, så er reiseregningene dine godt dokumentert. Bruk det skjemaet, så er jeg sikker på at dette er godt nok dokumentert. Lov å ta kopi av statens skjema. En ting som går frem der, som må stå, det er reisens formål. Du kan ikke bare fare og reise og... uten formål. Du må ha et formål, og det må framgå. Og når reisen startet og, så videre, og ble avsluttet, og så videre. Finnes det andre ting da? Finnes det for eksempel rimelig lån som skal innberettet? Finnes det telefon som skal innberettet? Fordel av en firmabil som skal innberettet? Jeg husker at selskapet en gang, de hadde en firmabil som ikke var innberettet. Så sa jeg at, ok, da, for de sa den var ikke egnet av unevnte grunner, så var den ikke egnet til å brukes privat. Og han gikk til ligningssjefen og fikk en bekreftelse på at det var OK, for den bilen... det er en bransje som gjorde at dette lukta litt, da. Han sa at det var ikke egnet å bruke privat, det gjorde de heller ikke. Men, ja, og andre ting. I telefongodtgjørelse, der er jo noen endringer. Tidligere måtte du oppgi hvor mye du fikk dekt arbeidsgiver av telefon og internett og sånn, men nå trenger du ikke oppgi det. Men det skal innberettes da at du har en fordel på 4000. Gå gjennom salgbalanse og hovedbok for å se etter andre ytelser som ikke er innberettet. Firmabil, rimelig lån og så videre. Vurder fra kjennskap til selskapet kan være andre innberettingspolitiske ytelser som ikke er regnskapsført og innberettet. Det er en eksamensoppgave som gikk på dette med reiseregninger. Det har vært noen eksamensoppgaver som har gått på dette med reiseregninger og kontroll av dem. Og det er jo en del som har tendens til å dikte opp noe innmai med kilometergodtgjørelse. Det er klart at... ja, vi kan komme tilbake til de oppgavene. Det var en oppgave som gikk ut på at daglig leder hadde kjøpt seg hytte på Sørlandet, og da opprettet han også et kontor på Sørlandet, så han kunne besøke det avdelingskontoret ofte. Ja. Litt sånne ting da. Det gjelder å skille dem to, for å si det sånn. Ja, men altså, hvis det er genuin årsak til å... Så får du det fortsatt dekket, selv om det kanskje er mesteparten av tiden som bytte det til privat. Ja, men hvis du skulle dit på et møte som var til 2 timer, og du måtte komme til Ålesund, frem og tilbake, og du var der hele helgen, så var det greit nok det. Ja, du må ha frem tilbake.
Ja, nemlig. Mm. Jeg husker faktisk konkret selv en gang jeg fikk et jobb i PwC, så måtte jeg på en lagertelling på en overtagelse oppe på Lillehammer på en fredag. Og den lørdagen så skulle jeg et bryllup på Lillehammer. Så. Altså, det var jo helt kurant, men det var jo bare at det ble gratis i prinsippet for meg da, turen. Ja. Altså, det var ikke noe beløp, men det var sånn komisk. Og det var jo genuint, sant? Det var ikke, det kom jo rett rekkefulle, for å si det sånn. Jeg bare kommer flytte bryllupet til den helgen. Ja da, ja da. Ja. Ja da, det. Ja. Men altså det som ikke går er oppdiktatura da. Sant? At du sier at du har vært i et møte som du ikke har vært på. Ja. For det er klart det kan være mye penger å hente på dette her hvis du har kostgodtgjørelse og sånne ting også. Så er det jo en måte å ta ut. Ja. Ja, eller på en måte at du dikter opp et møte med en person som du vet er i det selskapet, men du aldri, du har møtt den, men du var ikke på møte med den dagen, den fredagen, eller noe sånt. Så det er jo sånne ting man er på jakt etter. Men det er jo voldsomt vanskelig å etterprøve ofte også. Ja, det er jeg lurt på. Hvordan gjør man det? Nei, det er... Ja, men det er jo et spørsmål hvor langt du kan forvente så gode da, på etterprøve og sånne ting. Men, vi skal komme litt tilbake til knyttet noen oppgaver. Ok, ellers har jeg vært innom dette med hovedarket. Lead schedule eller schedule. Og så har vi også sett på arbeidspapiret, hvordan det kan se ut for revisjonsavtale nummer 2 og 3. Arbeidsgiveravgift og feriepenger. Og så har vi også vært så vidt innom dette med avstemning av skattetrekk og terminavgift for arbeidsgiveravgift. Skal vi se litt på noe. Litt her, altså det er alltid sånn da at bare være obs på at når du sånn som her da, så hadde vi innberettet her i fjordata sine tall og summen av det vi hadde innberettet som skattetrekk på hver enkelt av de ansatte var 715. Er du med på den? Altså hvis vi Arne har fått trukket 30.000 Finn Fjorsen hadde trukket 105.000 eller hva det var. Altså, du må oppgi alle, og summen av dette skal da stemme med det du oppgir. Men så går jeg gjennom i da, og så ser jeg at de har jo faktisk bare betalt arbeidsgiver for 610.000. Hva er forskjellen? Betalt 610.000? Jo, forskjellen skyldes jo at de har ikke betalt for termin 6 enda. For den terminen betales jo 15. januar året etterpå. Men du skal jo innberette det som er trukket i skatt i 2014. Og så må du da sjekke at de 105 er det stemmer overens med det som står i balansen. Og så står det her nå, også som en kontroll nederst. Avstemninga, innestående på skattetrekkskonto 108. Skyldig skatt 105. Det står 3000 mer, og det er sannsynligvis renta, typisk sånn. Men der ser du, her er et skjema som gjør at du automatisk gjennomfører den kontrollen. Fordi at du må fylle ut hvor mye som står på kontoen. Tilsvarende her da. Den helt øverste. Ja, det var året før. Tenk på her oppe. Ja, ja det du ser da, er det som sto som skyldig fra året før. Og så sjekker du at det ble betalt 15. januar. Ja. Sant? Og så du bare tar det med vanligvis da. For å sjekke på en måte at det også gikk i orden. Men vanligvis så går det i orden da. Men du sjekker jo at det som da stod for ett år siden faktisk ble innbetalt 15. januar. Det var rente på det tidspunktet der. Og så har det økt til 3000. Ja. Altså det var simulerte tall da. Ja. Det var jo en gang så var det var jo diskutert hvem sine renteinntekter det her egentlig var. Om det var ansatte sine eller bankens, eller selskapet sin. For det er jo egentlig ansatte sine renter da. Men der kom det en dom, eller i hvert fall det ble bestemt, at den renta er firmaets. For ellers skulle det bli ganske vanskelig å fordele den lille renteprosenten der på hver enkelt ansatt. Men tømmer den ikke kontoen? Jo, tømmer den hver termin, ja. Så det er jo ikke, altså den 105 her, sant? Den blir jo betalt 15 januar. Nei, vet du, det er litt problematisk. Nei, dem går det an å få ut, ja. Men altså, de rentene, jo, det tømmer man vanligvis underveis, og dem er lett å få ut.
dem kan du få ut, men selve beløpet som står på skattetrekkskontoen, det får du kun bruke til skattetrekk, innbetaling av skattetrekk. Du kan ikke, du får ikke brukt den kontoen til betaling av andre ting. Men renta får du tatt ut, ja. Men hvis du skal få tatt ut, altså jeg har faktisk gjort en feil i fjor da, så brukte jeg en feil skatterettskonto. Så nå har jeg låst opp 17 000 på en konto på skatterett, og jeg får ikke tatt den ut. Da må jeg, kan hende jeg kan få brukt den til å betale noen annen skattgreier. Men alternativet er å kontakte kemneren, og så får jeg bekreftelse på at selskapet ikke har noen lønnsforhold og sånn lenger, og slik at du får tømme kontoen. Ja. Ja, men problemet at det her er et selskap som egentlig ikke har skatt i hele tatt da. For det, altså, det var en gammel skatterettskonto. Jeg hadde to selskap med skatterettskonto, og så brukte de feil. Og den ene, den skatterettskontoen er historisk. Og de har ikke noe skattetrekk og sånn lenger, men da må jeg få en bekreftelse fra, jeg regner med fra kelneren, på at den kan frigjøres, og så gjør banken det. Så det er innmari strengt, det som er poenget. Ja, slik at de bruker renta, ja. Mm. Det er helt korrekt. Det er en snodig måte å gjøre det på. Ja. Men jeg tenker på en ting, sånn som i det oppgaver vi hadde i sted, så betaler de ikke lønnen i 15. Ja. Lønnen for desember, for de betalt ut i januar. Nei, altså, nei, ja, det er også, ja. Ja. Hvordan blir det da? Nei, altså, du kan si at for dem da, sannsynligvis desemberutbetalinger, kan du si, var for eksempel da fastlønna i desember til en fast ansatte. Sant? Den fast ansatte fikk desemberlønna si for desember. Mens de timelønna leverer timekortene sine 2. januar, og så får de utbetalt desemberlønna i ja, januar. Ja, og det var en del selskap da, også for eksempel fiskebåter, sånn, altså, som vi vet, eller sånne båter da, som da, la oss si, betalte ut den lønnen 3. januar da, og så tok de innberettet som en desemberlønn, og som om det var utbetalt i desember. Men det er ikke tillatt lenger nå. Nå er det utbetalingsmåneden som gjelder uansett, og da må du innberette det som var utbetalt i januar, selv om det gjaldt desemberlønn, så må du innberette i januar. Så da må du, men da blir jo regnskapet et feil. Da må du gjøre en regnskapsmessig avsetning for den påløpte lønna. Ja. Men det blir jo det samme bak. Ja, ja da. Mm. Ja, men nå er man mye strengere på. Altså egentlig så var det jo til skatteetaten sin fordel det at en lønn som ble utbetalt 3. januar, som ble alt desember, ble innberettet på desember. Men nå er det strengere. Nå er det kontantprinsippet som gjelder, så det er utbetalt lønn som gjelder uansett. Når den gjaldt, for å si det sånn. Men da får du en litt større utfordring regnskapsmessig, for du må jo uansett ta høyde for å avsette for den påløpte lønna. Men da blir det en regnskapsmessig avsetning. Så jeg har lest litt sånne blad fra revisjonsselskap og regnskapsførerselskap og sånn, og jeg ser at de tror nok at det kommer til å komme en del problem til å begynne med den nye A-ordningen, som dette her kalles da. At det kommer til å bli litt styr den første tida. Vi får se. Ja, det er enda mer komplisert. Skal vi se, det var grunnen til at de prøvde å ta opp den her, ja, for her kanskje skal blåse opp litt her. Til 150 i hvert fall. Altså, du har akkurat samme problematikken knyttet til arbeidsgiveravgiften. Og her er det jo sånn differanse. Altså, jeg går ikke inn på detaljene på det, men du får en differanse mellom innbetalt arbeidsgiveravgift og påløpt arbeidsgiveravgift. For dette påløpte, det er jo av påløpt lønn, og innbetalt er jo av utbetalt lønn. Og da må du også gjøre en sånn avstemning som er gjort her da, og det fikk det til å stemme altså. For du må hensyn ta på en måte feriepenger over til alt sånn, men det er viktig at du må på en eller annen måte avstemme hvorfor det er en differanse mellom det du har innbetalt i innbetalt for arbeidsgiveravgift, og det som er påløpt arbeidsgiveravgift. Altså, jeg sier ikke mer enn at du må gjøre en sånn avstemning. Og her ser du da at differansen på det som er innbetalt, ja, her er en differanse på 49 000, der kommer fram da den som vi rettet opp, husker dere. Den kommer fram også på det skjemaet her da. Men jeg tror ikke jeg skal ta detaljene på det, for at det blir litt kompliserte greier.
Før vi går videre, kan dere bla opp i revisors håndbok side 939. Den bør dere nemlig merke dere at dere har. I revisorsbok. Og da står det der, punkt 6.1, revisors underskrift på næringsoppgaver. Du må blå et ark til. Der kommer den. Big brother sees you. Der har dere den, der er det skrivet fra Skatteetaten, som jeg har nevnt for dere før. Det er delt i den første delen her, så der står det vedrørende næringsoppgaver. Og der står det hva som ligger i underskriften for næringsoppgaver. Og da står det her at vesentlighetsgrensa, punkt nederst der nå, 1.2.2, der står det vesentlighetskrav i forhold til næringsoppgaver. Det er at vesentlighetskravet i forhold til næringsoppgaver er lik vesentlighetskravet i forhold til årsregnskapet. Det er det som i prinsippet står der. At du har gjennomført det som skal gjøres, lovbestemt, i forhold til årsregnskapet. Men så står det når det gjelder annen informasjon, så står det ved kontroll av annen informasjon i skjemaet skal det i henhold til RS, ja det var den tidligere ISA da, som heter, endret det nå, vanligvis anvendes en lavere vesentlighetsgrense. Eksempel på dette kan være tilbakeføring av ikke fraspredte representasjonskostnader og kontingenter og gaver. Slike koster vil i fleste tilfeller ha liten betydning for årsregnskapet, men må likevel unngis revisjonshandlinger for revisors side. Årsaken til dette er at informasjonen er særlig betydning for mottaker av revisors attestasjon. Så på en måte, generelt for næringsoppgaver, så har vi samme vesentlighetsgrense som for årsregnskapet, med unntak av sånne permanente forskjeller, er det vi kaller dem der. Ikke fraspredte kostnader og sånne ting. Og der også et annet eksempel er opplysninger på side 4, med hensyn til personinntekt. Revisor har plikt til å vurdere hvorvidt vilkårene, ja, dette har gjaldt den der nå, delingsmodellen, ja, som er historie. Altså, egentlig, det som er litt dumt, er at det skriver her er fra 2001, og det har skjedd en del realitet og begrepsendring siden, men vi må bare forholde oss til det. Så står det også, legg merke til under der, så står det oversikt over vedlegg. Og der står det i SA 3801 omfatter revisors underskrift på næringsoppgaver også eventuelle vedlegg. Følgende RF er å anse som vedlegg til næringsoppgaver som revisor går god for ved å signere næringsoppgaver. Er dere med på den? Og så kommer da neste punkt 6.2. Hva ligger i underskriften knyttet til kontrolloppstillingen? Og der er det faktisk en del som, det er bare litt viktig å si det som står i punkt 2.1 nederst der. Revisor må se etter, midt på side 9.4.1, revisor må se etter at arbeidsgiver har et betryggende system med hensyn til registrering av dokumentasjon av lønninger, utgiftsgodtgjørelser og naturalytelser, samt innbetaling av skattetrekk og arbeidsgiveravgift, herunder også skattebetalingsloven om oppbevaring av skattetrekk. Det var noen som mente at den her ikke, at skrivet ikke innbefatter skatterekk, men det er helt feil. Det omfatter skattetrekk og korrekt oppbevaring av skattetrekk. Og så står det neste punkt, vesentlighet. I henhold til RS 801, ja, den er altså nå erstattet med SA 3801, det er litt, ja. Skal revisor normalt benytte lavere vesentlighetsgrense ved revisjon av de oppgavepliktige ytelsene enn ved revisjon av årsregnskapet? Dette innebærer blant annet revisor må gjøre ytterligere revisjonshandlinger for å påse at oppgavepliktige ytelser blir innberettet, selv om de ikke nødvendigvis har noen innvirkning på årsregnskapet. Det er klart, hvis lønn til en person på 100 000 ikke er innberettet i Hydro, så har det ingenting å si for årsregnskapet til Hydro om det er feil eller ikke. Det er fullstendig uvesentlig. Men det er ganske vesentlig for den ansatte, hvis han ikke har fått innberettet lønn som han skulle vært innberettet. Han er kanskje glad i første omgang, men det er forferdelig for ham hvis det blir oppdaget at han skulle ha innberettet det. Og det blir også en blemme for Hydro. Sant? Så derfor er det på en måte, konsekvensen er så stor, både for skattyter og selskapet, for en sånn feil, at du må derfor revidere med en lavere vesentlighetsgrense.
Ja, og så står det da litt om revisors underskrift på pliktig oppgave i forhold til revisjonsberetninga. Det står da i siste punktet. Og så står det da i punkt 4 på side 942, konsekvens ved manglende og eller feilaktig underskrift. Og da er det kommet en ny lov som sier at det ikke bare at revisor da skal komme en skriftlig redegjørelse for hvorfor han har gjort det, men det skal også sendes også en kopi til skattekontoret i forbindelse med levering av selvangivelsen. Og så står det da i punkt 4.2, dersom revisor undertegner en oppgave det viser at oppgaven eller regnskapet som danner grunnlag for det, lider av en vesentlig feil og mangler, er det et brudd på revisors plikter. Opplysninger om dette skal oversendes kredittilsynet. Altså det skjer nok en del tilfeller der revisor blir innrapportert av skattemyndighetene til Finanstilsynet, som det heter nå. På grunn av dårlig utført arbeid. Det skjer nok både som følge av bokettersyn, men også som følge av konkurs, i forbindelse med konkurser, hvor at revisor får kritikk og kanskje blir innrapportert til Finanstilsynet. Det er sånt vi skal komme tilbake til senere, når vi skal se på vilkår for revisjons... rammevilkårene for revisjon. Ja, bare et lite punkt også når det gjelder nedslående 9.4.1. Når det gjelder vesentlighet i forhold til revisjonsberetning, så står det jo at i andre avsnitt der, under punkt 3, står det helt nederst på siden altså, 9.4.1, så står det selv om revisor etter dette kan avgi en ren revisjonsberetning i forhold til de reglene som gjelder revisjonsberetning, må han likevel vurdere om feilene er av en slik art at de bør få betydning for hans underskrifter til skattemyndighetene. Feil og mangler som ikke er vesentlig i forhold til denne til å kunne avgi revisjonsberetning, vil likevel kunne være vesentlig i forhold til til å ikke signere. Og det er jo fordi at vesentlighetsgrensa når det gjelder årsregnskapet er større enn når det gjelder skatter og avgifter. Ja, hvordan er det med skattemyndighetene da? Skattemyndighetene er debitorer. Eller de har en debitor, altså ASE, for at de på en måte har en fordring på ASE. Og det her er debitor, dette her er da skattedirektoratet, eller skatteetaten. Når du har en fordring på dem, så har jo du vanligvis gjort et sendt et eller annet som gjør at du har fordring. Sant? Du vet at de skylder, hvis det her var en kunde da, så vet du at han skylder 100 000 for å ha sendt varer for 100 000 til en. Hva er grunnlaget? Hvordan danner skattedirektoratet sitt grunnlag, eller skatteetaten sitt grunnlag for skatt fra dette ASE? Jo, er det ved hjelp av oppgaver skattedirektoratet gir dem? Nei, det var hjelp av opplysninger dem selv, sant, har oppgitt. Så det er ikke annet enn vanlig debit- og kreditforhold, for her er faktisk selskapets egne oppgaver som er grunnlag for den skatten som innkreves. Og det gjør at dette her er at de egentlig har en ganske høy risiko. Det skal vi også se på senere, men ja, skal vi se. Nå har jeg tatt det her på en litt annen måte, for på en måte her nå, ja, vi har gått inn nå og sett i boka, i stedet for at det som står her, har jeg på en måte sett i revisors håndbok, i stedet for å gå inn på notatet her. Men så kommer jeg inn på noen kommentarer her, som jeg nettopp nevnte. Og det er at et spesielt forhold som revisor må ta hensyn til når vesentlighetsgrensa fastsettes, det er jo at feil oppgaver kan få store økonomiske konsekvenser, både for foretaket i form av renta og tilleggsavgift, og også for den ansatte. Og så står det at skatter og avgifter skiller seg fra øvrige kreditorkrav ved at grunnlaget er debitors egne oppgaver og opplysninger, som kun sporadisk blir kontrollert av skatte- og avgiftsmyndighetene gjennom bokettersyn.
Det innebærer at det som regel er større risiko ved disse postene enn ved øvrige kreditorkrav. For at det er ens egne oppgaver som gir dem. I og med at myndighetene normalt ikke har kunnskap om og kontrollert grunnlag for sine fordringer, er det større iboende risiko enn normalt for at det hefter vesentlig feil ved grunnlaget. For det er selskapet som selv oppgir det. Og det er her da revisor kommer inn som en justerende faktor, som en kontrollerende faktor, men som da er falt bort for små selskap. Ja, hva er det å si ellers da? Ja, kan jo også da, kan gå litt inn på den her nå. Den her SA 3801, den står da litt lenger frem. Skal vi se hva er. Den står på side 673, SA 3801. Skal vi se, nå ble den oppdatert sist da. Det er ofte sånn at jeg står faktisk ikke når den er oppdatert siste gang. Men den har nå fått inn sånne ting som alltid og sånn. Og her på en måte, den henviser jo en del til det er jo på en måte, dette er på en måte revisorforeninga, eller revisoren sin egen tolkning av det som ligger i skattedirektoratets melding da, for å si det sånn. Og det, man sier jo litt det samme, og der var vi innom tidligere i dag, den er nå punkt 15, som sier at at det skal legges en vesentlig lavere vesentlighetsgrense til grunn ved, når det gjelder skatter og avgifter. Hva er avgifter for noe da? Er det kun arbeidsgiveravgift og sånne ting? Ja, det gjelder også moms, altså merverdiavgifter. Det er ikke mange sider, men det er jo ja, litt sånn henvisninger. Og så står det jo en del konkret da, på side 675. Det står også punkt 16, når type, tidspunkt og omfang av kontrollhandlinger fastsettes, må revisor ta hensyn til formål med en informasjon som gis til skatte- og avgiftsmyndighetene. Og så står det litt i revisorsrapportering punkt 20 og videre nedover. Hva som skjer hvis revisor hindres, hvis foretaket hindrer revisor, og hvis revisor på grunn av begrensning av revisjon ikke kan gjøre ting, altså hva skjer da? Og det kan jo også være en krangel på innberetning, men det er klart det ligger jo en ganske sterk signatur i det at revisor kan la være å signere, og kan på en måte gi signal om at her er noe som mangler. Og svært ofte så er det jo sånn at selskapet da gjerne retter seg etter revisor i stedet for å la være og at revisor la være å signere. Men det er jo en sånn brekkstang, en måte å få gjennomslag for sine synspunkt på. Ja. Ja, det heter jo også som sagt at du skal gå inn intern, altså på en måte at de har et ordnet system for og trykksystem for både føring av lønn og også føring av kontrollopplegg når det gjelder andre ytelser, for eksempel diettgodtgjørelse og sånne ting. Dere kjenner litt til diettgodtgjørelse, dere kjenner til også kilometergodtgjørelse. Det, må du skatte av det? Nei. Må du, normalt ikke da. Du kan av og til skatte litt av kostgodtgjørelse i spesielle tilfeller. Det er så komplisert at vi skal ikke gå inn på det her. Men la oss si bilgodtgjørelse. Må det betales arbeidsgiveravgift av utbetalt bilgodtgjørelse? Nei. Det er rett. Hvorfor er det en innbrett ved sånne ting da? Bilgodtgjørelse og diettgodtgjørelse. Jeg antar det at grunnen er at myndighetene vil gjerne vite nivået på det her. Hvor stort, hvor mye det er snakk om. Men det er bare hvis det er over statens sektor. Nei.
Ja, da blir det lønn, ja. Ja. Men du må innberette også om det etter statens satser. Du må opp. Ja, men jeg mente at det skal være mer. Ja. Mm. Og så, men faktum er at i lengre tid så var jo egentlig den satsen for lav. Altså på en måte at du fikk 3 kroner 5 øre. Og det er klart at i dag så får du 4 kroner 5 øre, og det er jo fortsatt at du tjener ikke noe på det. Folk tror de blir rik på det, men det blir ikke det. For at det koster jo mer enn bare en bensin eller drivstoff å kjøre bil, altså. Ja. Så det er ikke noe butikk, selv om enkelte tror det. Men det som er poenget mitt, hvorfor de oppgiver dette? Jo, det er nok for at de ønsker å vite nivået på det her. Det er klart at hvis de spekulerte i og tok med haugvis med Oslo-turer, bare rett og slett bare dikta opp. Bare sa at de var i Oslo, møte med sånn og sånn, og mange overnattingsdøgn. Haugvis utbetalt 50 000 i godtgjørelse, så ville jo kanskje de reagere. Men hva hvis de da oppdager, hvis de oppdager etterpå at det er utbetalt godtgjørelse på 3000, og det er ikke oppgitt? Skal jeg da lage en ny korrigert lønns- og trekkoppgave, eller skal jeg bare la det passere? Skjønner dere spørsmålet? For det har ingen praktiske konsekvenser i form av arbeidsgiveravgift, eller lønn, eller skatt. Det skal bare oppgis. Strengt også skal det endres. Men jeg må vel si det at jeg hadde et sånt tilfelle en gang, og der bare skrev jeg brev til selskapet om at det skulle vært innberettet, og det må gjøres for neste år, og så lot de være å levere en korrigert oppgave. For det skaper litt støy å komme med en sånn korrigert oppgave, litt arbeid gjennom med det da. Men strengt da, så skulle det vært korrigert. Men du kan si at du er nok litt mindre streng når det gjelder sånne type kostnader som ikke har som bare har innberetningsplikt, men ingen effekt på arbeidsgiveravgift og skatt, enn på lønnsrelaterte ting. Da. Eller altså det som medfører skatt og arbeidsgiveravgift. Ja, ellers så er det vel ikke så mye. Ja, så har det noe med unnlatt underskrift. Og hvis du da tilbaketrekker underskrift, så må du da også informere klienten under et skriftlig brev, og da må du sende kopi til Skattedirektoratet om at du kaller tilbake underskriften. Hvis du oppdager etterpå at det her skjedde noen ulønnskheter, så kan du da trekke tilbake, men da må du samtidig også skrive brev til Skattedirektoratet om det. Senere godkjenning av det som tidligere er unnlatt, og da gjelder det jo melding til ligningskontoret, nå er det etter OK, og klienten er underrettet skriftlig at den underskriften jeg holdt tilbake, den er nå OK, for å si det sånn. Ja, ellers har vi vært gjennom det meste her, tror jeg. Altså det er noe vedlegg her som i tillegg til jeg har hatt da. Eksempel på revisjonsplan, substanshandlinger skal det stå der. Men jeg tror vi har vært gjennom det aller meste. Jeg har også her henvist til fjordata, ja. Også laget en sånn eksempel på svakheter og kompensering for det. Ikke en plass der. Svakhet av internkontrollen og kompensering. Ja, ligger det ikke sånn her, kanskje? Det skal ligge her, kanskje. Der har vi forslag til forbedring. Altså, eksempel av internkontrollen og svakhet av forslag til forbedringer og konsekvens for revisjon. De tror ut fra tida at dere bare får kikke litt på selv. Det er ganske sånn selvfølgelig, men det kan være greit å lese gjennom da, den biten der. Ok, til neste gang så tenkte jeg at dere kunne se på oppgave 1 og 2. Oppgave 1 er en ganske artig oppgave, med litt sånn, ja, en sånn sammensatt, men ganske fornuftig oppgave egentlig. Oppgave 2 er en oppgave som var gitt knyttet til praktisk prøve. Dere kjenner jo til at for å bli revisor, så må dere, før dere får endelig autorisasjon, så må dere gjennom en praktisk prøve som arrangeres en gang i året på høsten i november, i regi av Finanstilsynet og Universitetet i Agder. Oppgave 2 er hentet fra den praktiske prøven i 2006. Ja. Ja, det dere ikke trenger å svare på er jo i forhold til det er litt dere har ikke kommet langt nok til knyttet så mye til dette med revisjonsberetning og sånn da. Men det dere kan revisjonsberetning er siste punkt her. Men dere kan jo tenke på hva vil du gjøre i det tilfellet
här då som är skissert det lilla case som är skissert i det avsnittet här. Hur då ska vi hantera det i förhållande till sällskapet? Alltså det som är det står redogjort för här. Så vi ska gå igenom de två bland annat lite här då för det var i lagade en uppgift själv och hade diskussion med revisorerna om den var strängare än med då. Vi var lite mer pragmatisk. Så vi måste skriva om sensförledningen lika att den blev sträng. Ja. Men det ska vi se lite på och så får vi det nog ganska travelt den torsdagen. Men jag tror att vi har lite mindre travelt att gången efter på där igen. Når vi skal gjennomgå innleveringsoppgaver og sånt, men så vi skal nok komme i mål i løpet av de to gangene, uansett. Så nå har vi to ganger igjen knyttet til revisjonsmetodikken. Det om en uke, og så er det to uker etterpå der igjen, for det er ikke undervisning i uke 8. Stemmer det? Tror du det? Ja. Det passer faktisk. Hæ? Ja, ingen undervisning i uke 8 i hvert fall. Det er i hvert fall min plan, jeg håper det stemmer i hvert fall med noen av dere. Stemmer bra for noen av dere. Jeg legger ut materialet legges ut rett ikke før mandag. Så det blir lagt ut. På mandag blir materialet for neste torsdag lagt ut. Ok. Takk for i dag.